Her er jeg en og kontrastfylt landsdel. Det er værhardt og langstrakt. Finnmarksidentiteten er bygd opp av flere kulturer, og vi smelter sammen til et spesielt folkeslag, vil nå jeg påstå. En slags nordisk cocktail, som jeg er stolt av å tilhøre. Senterpartiet viser i programmet at partiet forstår seg på hele Norge. Vi har en partileder som hver dag bekrefter at han forstår, interesserer seg og kjemper for utvikling av hele Norge. Derfor mener vi at det beste for hele Norge er at det er våres Trygve Slagsvold Vedum som blir landets neste statsminister. Du skal vite at du har folket i ryggen. Senterpartiet opplever en kraftfull fremgang. Folk oppfatter at partiet er tydelig på at vi må utvikle hele Norge. Senterpartiet forstår hva et distrikt i Norge er. Partiet skjønner seg på avstander. Den stadige kampen for å beholde viktige tjenester lokalt, og ikke minst så ligger matproduksjon både ytterst på kysten og langt inn i landets partiets hjerte nært. Senterpartiet forstår at sterke distrikt gir sterke byer, og hele blir et sterkt og godt land for alle å bo i. Den store oppslutningen viser at mange har tillit til at Senterpartiet skal bidra til å snu den stadig hissigere og ødeleggende sentraliseringspolitikken som pisker over Norge. Folk føler at Senterpartiet oppriktig bryr seg og er glad i vanlige folk. Finnmark trenger Trygve som statsminister. Det gjør Nord-Norge. Hele Norge trenger en statsminister som bryr seg, har mot, er lydhør og evner å forme en ny politikk. Takk.